Super handler om Julie som er 15 år og som egentlig skal på sommerleir. Men så har hun lurt foreldrene og mens foreldrene skal fære til syden, så skal hun være hjemme alene i en uke. Og denne uka så skal hun gjøre akkurat det hun vil. Hun lager en liste over de tingene hun har mest lyst til å gjøre, som er for eksempel å drikke seg full, få seg noen nye venner, få seg tatovering, og en hel del andre litt frekke ting som hun ikke har gjort før, som hun har lyst til å prøve å gjøre. Og hun setter i gang med en gang foreldrene har gått, så går det ikke helt sånn som hun hadde trodd. Blant annet så dukker det opp da en gutt som er sånn cirka på hennes alder, kanskje litt eldre, som bor i naboleiligheten, som er nyinnflyttet i naboleiligheten, og som hun først begynner å snakke med gjennom veggen, etter hvert ut på verandaen, og som hun etter hvert blir kjent med. Og han, Jomar, som han heter, han blir en viktig del av hennes liv denne sommeren. Julie blir kjent med han. Hun blir med han ut i den store, vide verden og opplever masse spennende ting. Noen ting som kanskje er litt mer spennende enn det hun egentlig har lyst til.